Hei, og hjertelig velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Vet du hva? Jeg tenker, kjør! Mitt navn er meg, og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Ja, om ikke dere har fått nok av alle de andre, så kommer det mer nå. Som mange andre offentlige personer, influensere eller YouTubere, bloggere, lurer jo sikkert på hva folk synes om deg. Jeg er litt sånn, jeg lurer på hva folk tenker om meg. Men samtidig så vil jeg ikke helt vite det, tilfelle jeg blir super skuffet og lei meg. Men da gjør vi det nå! Jeg har spurt dere på Instagram om dere kan skrive deres meninger om meg, hva dere mener om meg, og hva dere liksom, når dere liksom hører navnet mitt, hva tenker dere da? Og jeg burde egentlig ikke spurt, for det er veldig mye rart her. Først la meg si at jeg må ta med disse negative tingene, hvis ikke så blir det ikke noe gøy å se på. Det er jo det som er gøy å se på, at man får dritt. Egentlig, folk elsker jo å se at man blir snakket dritt om. Gossip, drama. That's my life. Neida, det er ikke mitt liv. Men det er sånn, sånt folk liker å se på. Og det er jo ikke noe hemmelighet det. Altså, hvem er det som sitter og ser på X on the Beach og Paradise Hotel uten at det skjer drama? Ingen, da hadde ikke programmet fungert. Før du ser denne videoen, så må du trykke på abonner-knappen, for det er helt gratis. Og da får du med dere videoer fra meg hver gang jeg laster opp. Hvis dere vil være med i Olsenbanden, altså dere er jo alltid med i Olsenbanden, men sånn ordentlig være med i Olsenbanden, så må du trykke på bjella også, for da får du varsel hver gang jeg legger ut video. Kjør! Jeg tenkte egentlig at jeg bare skulle lese opp deres meninger om meg, og så skal vi bare pine oss gjennom det her sammen. Jeg er litt svett. Ikke bare fordi det er varmt her inne, men fordi folk har skrevet så mye rart. Først så må jeg bare si tusen takk til så å si 70 i hvert fall prosent av alle spørsmålene som har sagt noe positivt. Som har boostet selvtilliten min så høyt at jeg tror kanskje jeg har fått litt for mye selvtillit. Og så er det jo også de som drar meg litt ned på jorda igjen. Så egentlig tusen takk til dere som roer meg ned også og sier stygge ting. Vi starter rett på kjøret med en kritisk en. Veteran begynte å bli litt basic. Av og til tenker jeg at du er wannabe, men liker deg selv om. Så det er en sånn blanding mellom liker deg og liker deg ikke. Veteran, den har jeg faktisk begynt å tenke litt på. Men veteran er jo det når du har holdt på for lenge at du ikke er relevant lenger. Er det her mine YouTube-dager stopper? Hva skal jeg si? Altså, mine YouTube-dager er langt ifra over. Jeg har nettopp begynt, jeg. Litt basic, jeg forstår hvor du kommer fra, på grunn av at jeg ikke har lilla hår lenger, som jeg hadde når jeg var sånn 18 år. At jeg liksom, jeg vet ikke, at jeg har blitt litt mer voksen, og det kan tolkes negativt. Det lyset her, jeg beklager, det går opp og ned. At jeg er wannabe, jeg vet ikke helt hvem jeg skulle vært wannabe etter. Fordi jeg har alltid drivet med YouTube, og alltid liksom vært en av de som har fått det til. Det forstår jeg ikke, men ja, veldig kul. Du er litt sånn som meg, tøff men redd, ensom men sosial. Kjærligheten er skummel. Helt enig, kjærlighet er dritskummelt, og i det hele tatt gutter er skumle. Og tusen takk for fine ord. Jeg synes du er sykt morsom, og et godt forbilde. Du kan lyse opp dagen til mange. Jeg håper jeg er et godt forbilde, fordi hvis ikke jeg hadde vært et godt forbilde, så hadde jo det vært det stikk motsatte av hvorfor jeg driver med YouTube. Men tusen takk, du er altså verdens skjønneste. Du virker veldig care, og som om du er skikkelig introvert. Er det noe galt til å være introvert, tenker jeg først. Veldig care. Jeg kan på en måte forstå hvorfor jeg tenker det, på grunn av at jeg er ikke en person som er sånn... Jeg er mer sånn, jeg tenker inni meg, mer enn jeg uttrykker hva jeg mener, eller føler da. Føler mest, fordi jeg synes følelser er litt skummelt å vise. Og introvert, vil ikke si jeg er skikkelig introvert, men noe introvert er jeg, fordi jeg synes det er litt vanskelig å være 100% meg selv med folk jeg ikke kjenner supergodt. Det er liksom bare noe jeg må jobbe med meg selv da, med å liksom prøve å være meg selv. Der og ute blant folket, med andre folk, med andre YouTuber, altså det kjenner jeg hva jeg mener. Du er rett og slett kul, det høres lite ut, men det passer veldig bra. Og så du passer bra til mine følgere. Takk, det var veldig kult sagt av deg. Det virker som at du tør å være deg selv og ha dine egne meninger. Jeg tør å være meg selv, og jeg tør å ha mine egne meninger, i hvert fall foran kamera. Som sagt så har det bare blitt sånn, det er sånn jeg er, at jeg liksom bare holder litt tilbake da i starten kanskje når jeg møter folk, og holder litt tilbake de første 10 minutter når jeg er med på noe nytt og andre filmer, ikke sant? Dere skjønner. Laid back. Takk. Jeg føler egentlig, jeg reagerer veldig sjelden på ting. Jeg er ikke noe glad i drama. Jeg holder meg liksom, tankene mine litt for meg selv, hvis det er sånn om andre mennesker. At du synes det er rart å være jomfru i 2019.
det spørsmålet der, eller den meningen der, er litt rar. Fordi 2019 er et helt år. Det rommer mange forskjellige aldre. Jeg kan ikke si at jeg synes det er rart at du er 14 år og er jomfru i 2019. Det synes jeg ikke. Og uansett så synes jeg ikke det er rart å være jomfru uansett. Jeg tenker folk har forskjellige verdier, og folk har liksom tenker forskjellig på sex. Jeg personlig er jo ikke sånn som tenker at sex er hellig. Jeg er litt mer sånn, sex er nytelse, sex er bra, sex er digg. Det er ikke sånn at jeg ligger med hvem som helst, eller ligger rundt. Det er ikke det jeg mener bare at jeg ser ikke på sex som en hellig ting. Mens andre gjør det, andre ser på sin jomfrudom, eller sin første gang som noe viktig, og det er viktig. Fordi hvis alle hadde vært skjent som meg, da hadde jo, tenk så mange barn det hadde blitt etter hvert. At du snakker veldig mange forskjellige dialekter. Altså, jeg er helt enig. Jeg elsker dialekter, og det er typ det beste jeg vet. Jeg synes vippene dine er lange. Ja, jeg liker de sånn. Andre tenker kanskje det er veldig mye. That's great, because that's what life's all about. Make your own decisions. En helt fantastisk person som er lett å relatere til. En inspirerende sjel. Det er så hyggelig å høre sånne ting, fordi det er jo det jeg prøver på, ikke sant? At folk kan relatere seg til meg, at folk kan tenke at, oi, Amalie har det sånn, jeg har også det sånn, da er det ikke så unormalt, ikke sant? I love you, baby. Klein. Kødder du nå? Begynner kameraet å blinke? Har alltid likt deg, men føler at for tiden virker du mer irritert, og så videre. Egentlig så er jeg ikke så veldig irritert. Det kan bare virke sånn, fordi måten jeg prater på kanskje er litt mer aggressiv enn hva den pleide å være. Fordi før var jeg sånn, sommerfugler i vinterlandet, blomster på mer. Og nå er jeg litt mer sånn, sexfylla, liv er jævlig, litt sånn emo. Neida. Jeg er ikke irritert, det kan bare virke sånn, og jeg kan egentlig ikke noe for hvordan jeg uttrykker trynet mitt når jeg prater. Kul, rar stil, føler du stil litt imot deg selv, bytter mening hele tiden. Jeg har ikke et eksempel akkurat nå hvor jeg har byttet mening eller sier imot meg selv. At jeg, det er jo noen ganger jeg sier jeg liker ikke sjokolade, og så andre ganger så spiser jeg det. Hvis det er det du mener, så ja. Jeg tenker at alle mennesker vokser. Alle mennesker vokser i seg selv. Om man har en mening for 2 år siden, så betyr ikke det at den meningen er den samme i dag. We learn as we walk and as we speak. Du liker ikke små kanaler som vil bli store, og du er slem. Ok, jeg liker alle slags YouTuber. Jeg tenker, eller jeg kommer ikke på noen jeg ikke liker nå, men jeg har ikke noe imot at folk begynner med YouTube, liksom. Det er jo bare mer og mer normalt, og hva faen skal jeg sitte her og se ned på de som gjør akkurat det samme som jeg gjorde for 3-4 år siden, liksom? Jeg føler egentlig ikke jeg er slem. Hvorfor må jeg sitte og forsvare meg selv? Kan vi ikke bare le litt av det her, da? Synes helt ærlig du er rå, digger at du står opp for meningene dine, og er så real. That's my man right there, or maybe a girl. Love you, babe. Du er for monoton. Hva mener du med at jeg er for monoton? Jeg skjønner ikke helt hva du mener, jeg. Jeg har jo litt sånn måter å snakke på. Jeg viser jo ansiktsuttrykk, eller hva mener du? Monoton. Jeg har hørt at mimikken min er helt syk. Det virker veldig grei, men litt bitchy til tider. Men hvem er vel ikke det? Åh, søt. Litt bitchy til tider. Ja, greit. Jeg beklager. Du burde finne på gøyere videoer. Jeg er helt enig. Jeg prøver å tenke utenfor boksen, men det er vanskelig, altså. Jeg synes du har blitt litt irriterende og suttrete. Du skal liksom irritere deg over alt. Ja, men det synes jeg er litt av det humoristiske med hvordan jeg er. Er det at jeg kan bli kjempeirritert, og så kan jeg da filme det og redigere det morsomt. Altså, det er jo ingen mennesker som går rundt og er positiv i 24/7. Suttrete. Ja, kanskje folk oppfatter det som suttrete, men jeg personlig mener at jeg viser mine ærlige sider, mitt ærlige liv, og hvordan jeg har det. Helt ærlig, 100%, tvers gjennom, uten filter. Hvis det er et problem, da trenger du ikke å se på. Ba-da-ba-bom-pow. Det er åpen og ærlig, og en som jeg kjenner meg igjen i. Du er et sunt, realistisk forbilde. Can I marry you, please? Jeg blir lesbisk for deg, helt ærlig. Den sommeren du tok pause, changed everything. Ja, den der smalt litt i hjerterota mi, for å være helt ærlig. For at jeg føler skyldfølelse. Men greia var at jeg tok ikke en frivillig pause. Som jeg snakket om før, så var 2018 et av de jævligste årene jeg har vært med på. Altså, jeg vil ikke snakke så mye om det, men det var et helt jævlig år. Jeg hadde nesten ikke oppturer, og det var bare dritt. Som betyr at jeg bestemte ikke å ta pause. Jeg ville jo selvfølgelig ikke ta en pause, men jeg orka ikke å sette meg for kamera og gjøre det. Jeg hadde null ideer, null inspirasjon, og hele livet mitt gikk bare sånn her. Det var ikke liksom litt sånn.
Det var sånn, og så litt ned, og så... Det er derfor. Og man kan ikke bestemme, dessverre, hvordan hjernen din fungerer. Men du driver med så hjernetrim, og det har ikke jeg prøvd. Ja, du kan ha forandret alt, men jeg føler at jeg har blitt sånn der reborn. Reborn from death, you know? Til å bli en bedre versjon av meg selv her. Og ja, jeg er annerledes. Ja, jeg er ikke 2016 Amalie. Men ingen kan være 2016 Amalie for alltid. Men helt ærlig synes jeg at du er litt guttegal. Det var akkurat som pappa min kalte meg. Han kaller meg for en jævla flyfille. Jeg har alltid vært guttegal. Du var mye bedre før. Det kan mulig hende det. Spesielt hva man liker, men at du virker usikker på deg selv. Jeg har alltid vært usikker på meg selv. Altid. Jo, egentlig så er det en dårlig ting for deg selv. Men det burde ikke være noe folk pirker på at... Du virker usikker. Og sånn er det. Sånn er jeg. That life. Lager bra content. Litt mer for ungdom på en måte. Det er bra. Tusen takk. Som sagt så har jeg liksom gått litt vekk fra bare det der jeg lager slim-opplegget. Fordi det er liksom fint å romme flere aldersgrupper da. Noen videoer passer for de litt yngre, andre passer for min alder og opp. Eller liksom midt imellom. Du gillar det helt enkelt. Det er typ min drøm. Det er bra du bruker plattformen din til å nå ut til mange som trenger noen. Det skulle bare mangle fordi dere er der for å løfte meg opp hver dag. Hver video så kommer dere med de fineste kommentarer. Dere sender de fineste bilder til meg. Lager fanpages, altså... Selvfølgelig skal jeg bare sitte her og få masse godteri, og så skal ikke dere få noe tilbake engang. En liten karamell kan dere bare få. Synes du har lite venner, eller virker i alle fall sånn på YouTube? Vet du hva? Nå skal jeg faktisk si deg en hemmelighet. Jeg har faktisk flere venner enn du tror, men de aller nærmeste, det er det ikke så mange av. Tre stykker, men jeg har venner altså. Jeg har det. Du er en helt rå person, det går ikke an å mene noe negativt om deg. Tusen takk. Rett og slett en jævla bitch. Enkelt og greit, takk. Snakkes aldri. Du høres deprimert ut. Takk, psykolog, for at du sender meg en DM på Instagram. Jeg trodde kanskje vi skulle holde den, holde liksom psykologteamene litt privat, men det er greit at du bare tar det opp her. Lat med YouTube. Hardt arbeidende, nydelig, fantastisk og morsom person. Let's be best friends. Oh, you cutest motherfucker. Let's be best friends forever. Beundrer deg skikkelig for at du tør å være deg selv og gi faen om hva alle andre mener. Thank you. Altså, det er ikke alltid hardt å liksom mene. Hvis noen sier du er stygg, så er det liksom, shit. Liksom bare tenke, nei, du er stygg personlighet. Gud, det blir... Du var den første YouTuberen jeg begynte å se på for mange år siden, og du bare er så bra. Men du er bare så bra som holder ut med det der rare trynet her i så mange år. Veldig bra forbilde, men vær litt for streng mot deg selv, og mye bedre enn andre YouTuberer. Men vær litt for streng mot deg selv. At jeg er streng med meg selv, eller at jeg burde begynne å være streng mot meg selv, fordi jeg har kjeftet på meg selv ut av senga hver morgen. Satt meg ned, spist frokost, sett litt på YouTube. Klokka er liksom 2, og jeg har allerede redigert ferdig en video. Og spise frokost, og sett på TV, og nå filmer jeg. Så, give me an applause, thank you. Litt lat. Ja, kanskje jeg er litt lat da, samme det. Virker som at du ikke tør helt å være deg selv på kamera. Altså, la meg si, jeg er 100% meg selv på kamera. Så sånn som dere ser meg nå, det er meg 100%. 110% meld meg på Paradise Hotel. Du pleide å være funny, men nå får jeg bare klump i magen av å se på deg. Ok, men da er det ingen som tvinger deg til å se på meg hvis du får så klump i magen. Du tar ting deg veldig fort og synes det er vanskelig med kritikk og blir fort sur. Hvis jeg hadde syntes det som står her, så hadde jeg aldri laget denne videoen for å være helt ærlig. Fordi nå setter jeg meg ned og jeg spør ærlig om deres ærlige meninger om meg. Og dere kjører jo fullt på, jeg ser jo det. Altså, det er jo fullt kjør her og jeg blir helt sånn, wow! Og det er egentlig deres meninger om meg. Det er utrolig mye mer. Dere var super flinke til å sende inn masse, og det setter jeg kjempepris på. Det må dere vite. Men tusen takk for at dere sendte inn så mye, og jeg setter så pris på det. Og hvis dere likte det, så gi den en thumbs up. Så tusen takk for at dere så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra! Since